Sett deg opp i kørja og la ballongen gå. Ballongen gå, ballongen gå. Sett deg opp i kørja og la ballongen gå. Ballongen gå til vers, vers, vers. Så pleide vi å lave nye vers også. Vi prøver å lave det. Har du sett da Eli som var fanget i et nett? Fanget i et nett, fanget i et nett. Har du sett da Eli som var fanget i et nett? Fanget i et nett, nett, rett og slett. Musenett. Ja, rett og slett. Ja. Men du har skrivet så mye sanger selv, det er alle duene, den har du skrevet. Ja, det har gjort teksten i hvert fall. Ja. Hvordan får dere det? Jeg har jo diktet eventyr, vet du. Men jeg skjønner ikke hvordan greier å skrive sånn tekst til sanger. Nei, det er jo det at vi som driver og synger, når det er noe som vi får lyst til å synge om, og så vi ikke finner en sang som handler om akkurat det, så må vi lave den selv. Da må vi finne på en måte å lave den sangen. Hvor flott da. En musikk og sånn da. Det. Ja, da må du prøve å liksom akkurat som høre inni deg, og høre om du kanskje hører noe musikk som... Jeg har ofte sånn at jeg hører inni hodet, altså. Inni hodet ditt, ja. Nå er det der, altså. Er det musikk inni hodet? Ja, nå er det musikk inni hodet. Inni hodet? Nå er det ordentlig. Nei. Det blir sterkere og sterkere, sånn. Jeg hører ingenting. Nei, men du, kanskje hvis du hadde noe sånn å høre med, sånn som doktoren har, sånn høreapparat. Jeg har det, sånn stetoskop. Ja, men vent, jeg ser. Oi. For du nesten hørt dette her, eller? Det er, ja. Det er ganske... Er det flott? Ja, jeg synes det, altså. Det kommer nå. Det er akkurat som det er noen som synger inn. Ikke der, vet du, synger. Det er ikke i magen, men det er inni hodet. Inni hodet. Ja. Hører du det da? Ja. På mitt hode er et hus der mine sanger holder til. Jeg har nøkkel til hvert rom, og jeg kan åpne når jeg vil. Øret er entréen til mitt sangerhodehus. Og der henger klar til hvert sitt bruk en samba og en blues. I et blått skatoll finnes det rock'n'roll, og jeg kan velge som jeg vil. For mitt hode er et hus der mine sanger holder til. Inni mitt hode. Inni mitt hode. Inni mitt hode. I barneværelset sover trygt en liten melodi, som for alt vi vet kan vokse til en prektig symfoni. På loftet ligger noen regler som de små får leke med, men også et skrin med kjærlighetsrim som ingen får lov å se. Kom, bli med inn i stua, du har aldri hørt sånn spill. For mitt hode er et hus der mine sanger holder til. Inni mitt hode. Inni mitt hode. I bunad i en krok står folketone for seg selv, og sier at hun ble antastet av en jazzlåt forrige kveld. En frekk synkope som spurte om han ville bli med i et stikk. Nå retter han litt på fletta og sier visst var det et kick. Men på kjøkkenet står et frodig tema som vet hva hun vil. For mitt hode er et hus der mine sanger holder til. Inni mitt hode. Inni mitt hode. Inni mitt hode. På balkongen står en morgensang som aldri var i seng, og flørter med et til de grader gammelt slitt refreng. På gulvet går noen kjente fraser og prøver nye trinn, og et rabiat lite plagiat har jammen lurt seg inn. Rundt lampa finner en døgnflue sin død i elektrisk ild. For mitt hode er et hus der mine sanger holder til. Inni hodet. Så blir den borte igjen, liksom. Hva, dere er det mest rare. Ikke rart? Dere er fantastisk. Det er et lupe, det er kanskje mange som har det sånn, men jeg... Hæ? Det blir ordentlig sterkt noen ganger, vet du. Men får du sove sånn om natten?
Nei, det kan være litt plagsomt hvis det begynner akkurat når jeg liksom har slukket lampa og skal sove og sånt, og da må jeg nesten bare be dem ti stille, altså. Men bare, ja. Det blir for sterkt, altså.